Come on, Bamsa, jeg var dyktig nå. Ja, vær dyktig. Ja, kom igjen, nå skal vi hjem. Hvor skal dere hen da? Hæ? Skal vel hjelpe til Pippi vel? At det Bamse og lå og... Hei! Jo, hvor dyktig dere er! Mammas bebiser det er! Ja, her kommer mamma! Ja, akta meg nå. Akta. Det går det så bra, så. Det går så bra. Så dyktig lite rumpa vi har der. Jettedyktige er dere. Har de sett det maken til farlig med å leve her, he? Har du sett det maken til farlig trær? Ja. Kom her. Skal vi sette selen på, vet du? Ja. Nå er vi fast. Kom her. Dyktige dere er.